Olav Karsland. Jeg ordfører i Bø kommune. Jeg ønsker at du skal komme hit til oss og bo her hos oss. Det jeg kan love, det at dette her en sted med masse aktiviteter for ungdom. Her bor det mange, faktisk mange tusen ungdom, fordi vi har høyskole her og vi har videregående skole. Slik at det mange, mange aktiviteter som skjer her, og for ungdom så må det være den mest perfekte plassen å vokse opp. Velkommen til Bø. Jeg heter Bjørn Hansen, og jeg rektor her ved Nome og Bø voksenopplæring. Skolen jo et samarbeidsprosjekt mellom de to kommunene, Nome og Bø, og vi har holdt sammen nå i snart 2 år. Per i dag så har vi ca. 180-190 elever fordelt over 5 dager. Noen har fulle uker, det de som har grunnskoleundervisning, mens noen har forskjellige timer på, fra 18 timer og ned til 6-8 timer i uka. I Røde Kors, som med å leksehjelp her på Bø Frivilligsentral. Her kommer det leksehjelpere med forskjellig yrkesbakgrunn hver tirsdag fra 6-8, og kan hjelpe ungdom med lekser i fag, eller vi kan bare snakke norsk. Og så har vi en liten kaffepause med litt frukt og sånn. Thank you.
Jeg heter Heidi Moini, og jeg er faglig leder i Gamlevei bofellesskap i Bø kommune i Telemark. Bli med inn! Her bor det 15 ungdom sammen med 12 andre voksne. I dag har vi 18-årsbursdag. Vær så god! Det är det. Ja. Ja, det är fint.